for å bevege seg fremover og få opp farten. Vi gjør det sammen, og vær klar for i dag. I dag går vi på rulleskøyter. Trinn 1. Det aller viktigste er alltid å holde ryggen rett og være myk i knærne. For at ingenting skal skje når du står stille, skal du plassere føttene som en T. Da kan du holde balansen på rulleskøytene uten å falle. Trinn 2. Når du kjenner at du står stødig, kan du begynne å gå. Få opp farten ved å sparke fra med det bakre beinet. Trinn 3. Når du beveger deg fremover, skal du hele tiden med en fot av gangen sparke fra skrått bakover. Når du har gjort det, fører du føttene parallelt sammen igjen, for du sparker fra med den andre foten og fortsetter fremover. Trinn 4. Når vi først har begynt å få fart på skøytene, kan vi velge hvor fort vi vil gå. Jo mykere du er i knærne, desto større og kraftigere blir bevegelsen når du sparker fra. Nå ser vi på alle trinnene sammen fra det første til det siste. Utgangsposisjon. Spark bakover. Spark skrått bakover med ett bein av gangen. Og fart! Nå kan du det! Så nå går vi! Soy Luna på Disney Channel.